ركن الثالث من أركان الإسلام إيتاء الزكاة. Den tredje søylen av islam, det å gi veldedighet. نعم. الزكاه تنقسم الى قسمين. Og det å gi veldedighet blir fordelt i to. زكاه فرض وزكاه نفل. Det som er obligatorisk av veldedighet og det som ikke er obligatorisk. زكاه الفرض تنقسم الى قسمين. اما زكاه بدن هي زكاه الفطر يعني ما ندفع في قبل صلاه عيد الفطر صاع من طعام هذه زكاه بدن هذا قسم منها. Og zakat, det obligatoriske zakaten fordeles i to. Ene er at du gir for din kropp, akkurat som vi gjør før salatul eid. Nadfa' sa' min ta'am. Hawali 3 kilo min arroz, mathala. Det blir cirka at du gir 3 kilo med ris. Naam. Al-thani zakat mal. Og andre er veldedighet når det kommer til din eiendom. Zakat al-dhahab wal-fidda wal-umla al-waraqiyya, dollar, euro, mathala. Det som kommer til veldedighet av gull, penger og alt annet eiendom. Og zakat al-ibel wal-baqar wal-ghanam, idha kanat tar'a, wa huwa la yashtari laha 'alaf. Og zakat, altså veldedighet av kameler, sauer og andre dyr, hvis ikke man kjøper gress og andre ting for dem. Naam. والثالث الخارج من الأرض حبوب مثل قمح أو شعير وثمار مثل التمر لو كان لديه مزرعة ويخرج منها قمح شعير تمر لابد فيها الزكاة. وذن ثلاثة تingen är allt som kommer upp från jorden som dadler och andra ting. نعم الرابع عروض التجارة كل ما عد للبيع والشراء لديه سوبر ماركت يبيع مواد غذائية يبيع الأخشاب يبيع الحديد يبيع مواد البناء فيها الزكاة. وذن في أربعة تingen är allt man gör business med måtte det være et köpesenter eller andra ting allt som är gjort klart för att göra business med må man betala zakat. لابد أن نقيم الزكاة نأتي بها قائمة ما معنى قائمة هنا في الزكاة؟ vi må gi زكاة. يعني قائمة مستقيمة على الوجه الذي أمر الله لابد من إداء الزكاة على الوجه الذي أمر الله سبحانه. vi må gi زكاة akkurat som Allah سبحانه وتعالى har ordet oss til å gi زكاة. كيف؟ hvordan؟ نعم بأن نأخذ الزكاة في وقت محدد. At vi tar zakat i bestemt tid. بمقدار محدد. I bestemt مقدار. من أموال محددة معينة. Fra ting som er bestemte. ندفعها إلى أصناف ثمانية والله أعلم. Og vi gir dem til 8 forskjellige grupper.